Høyt, høyt oppe og langt, langt inne, nesten 5000 meter over havet, her hvor ingenting annet enn gresset til alpakkene vil gro, er det beste stedet på jord, synes Anna. Bare 2 uker gammel, og alpakkaen Mari er allerede Anas beste venn. Klokka er bare 5:30. Anna må tidlig opp for å rekke skolen. Hun har 3 timers skolevei. Etter å ha gått et stykke alene, har Anna følge med naboungene resten av veien. Hun gleder seg til å komme på skolen. Håper at Rosa Maria er der i dag. Hun har aldri vært hjemme hos Rosa. Hun bor 2 timer den andre retningen. Det blir litt i lengste laget, selv for fjellbarna. Nå har hun jo Mari. Det er jo nesten som en venninne, det. Jeanette går også til skolen. Men i Sulka i dalen er det ikke langt å gå. Og mange flere barn. Jeanette er den eldste i klassen. Hun gleder seg til å begynne på ungdomsskolen og få en venninne på sin egen alder. Oppe i fjellene er det lørdag og skolefri. Far maler maismel til brød. Raimi spiser mye mer enn deg, Pepito. Er du ikke i form? Han har jo vært slapp i ukesvis nå. I dag må dere ungene hjelpe til med klippingen. 100 alpakker. Det er en ganske stor flokk. Og det er fars jobb å passe på dem. Men det er ikke hans dyr. Anas familie gjeter dem for en rik mann nede i dalen. Den eneste lønna de får er å få lov til å ha sine 12 dyr gående gratis på beite. Når alpakkene skal klippes, er det Anas jobb å samle ulla. Gleder meg til mandag når det er skole igjen, tenker Anna. Om 1 år er det ikke mer skole. Mor og far har ikke penger til å sende henne ned i dalen, og i fjellet er det jo ingen ungdomsskole. Dessuten har de jo bruk for henne her. I Sulka er det også lørdagsarbeid. Mor baker brød som skal selges på markedet. Hele familien hjelper til. Jeanette og lillesøster Fernanda samler ved til ovnen. De tar bare greinene som ligger løst. Hva er det med mor? Hvorfor er hun ikke med på klippingen? Hei, Juvenal, hvor er du? Kom fort! Vær i veien. Det er Pepito. Han har blitt mye verre. Han har feber. Han har blitt helt borte for meg flere ganger. Kjenn så varm han er. Det er alvorlig. Vi må til dalen. Men hvordan? Vi har jo ikke penger. Vi kan gå til veien. Der kjører det av og til noen forbi som skal til lørdagsmarkedet nede i byen. Kanskje er vi heldige? Hele familien må dra. Og for første gang i sitt liv skal Anna få være med til byen. Hun har aldri vært i dalen før. Hun er kjempespent. Men redd også, siden mor og far er så bekymret for Pepito.
Det nesten like langt å gå til veien som til skolen. Heldigvis trenger de ikke vente lenge før det kommer en bil. Mari da? Hun må også få være med. Så mange hus. Anna bare ser og ser. Men hvor sykehuset? Ja, dette alvorlig. Vi må nok beholde ham her en 2-3 dager, så feberen går ned, og vi blir kvitt de bakteriene han har i magen. Det koster ikke penger å ha Pepito her på sykehuset, men her skriver jeg en resept. Denne medisinen koster 11 sol, og den må dere kjøpe hvis han skal bli helt frisk. Far blir bekymret med en gang. For hvor i all verden skal de få penger til medisin fra? Og hvor skal de gjøre av seg når Pepito er på sykehuset? Mens far passer på Pepito, går mor med Anna og minstemann til markedet for å få tak i litt mat. For et kaos! Anna holder et godt tak i hånda til mor. Oi! Å nei, en til er på vei, og han følger ikke med. Og Anna ser ikke. Men det gjør Jeanette. Takk for at du redda meg. Jeg har aldri vært her før. Du må gå med på siden. Er det virkelig første gang du er her? Ja, vi kommer fra fjellet. Vi er her fordi Anas lillebror blir syk. Hvis du vil, kan jeg godt vise deg rundt. Jeg er her på markedet med moren min hver lørdag. Anna er litt genert, men har veldig lyst. Dessuten er jo mor der, bak dem hele tiden. Åh, så mye frukt. Så mange folk. Anna glemmer nesten hvorfor de er der. Hvorfor er du så stille? Er det noe i veien? Anna får ikke fram et ord. Så mor forteller om Pepito, og at de mangler penger til medisin, og at de ikke vet helt hvor de skal gjøre seg. Da sier Jeanette at de skal bli med henne. Der er jo moren til Jeanette som selger brød. Mor, du må treffe Anna og moren hennes. De kommer fra fjellene, og de trenger et sted å bo, og jeg tenkte, vent, ta det hele en gang til. Så forklarer Jeanette. Og til slutt sier mor, ja, men det er klart, dere er hjertelig velkommen til å komme og bo hos oss. Jeanette hjelper mor å lage mat. De må lage litt ekstra nå som de skal få en hel familie på besøk. Marsvinnene sparer de til en festmiddag. Det blir nok ikke i dag. Her tror jeg det er. Det stemmer med beskrivelsen. Visita! Besøk! Her er vi! Er det familien fra fjellet? Velkommen! Jeg heter Braulio. God dag! God dag! Så fint at vi kan komme og bo hos dere et par dager. Her er kona mi, Lorenza. Gutten heter Raimi, og så har vi Anna. Hei, så bra at dere kom! Hvordan har du det? Alle er litt beskjedne til å begynne med. Tenk å være hjemme hos en venninne. Det har jeg aldri vært før. De voksne snakker alvorlig om Pepitos sykdom. Men Mari får alle til å le igjen. Kom, skal jeg vise deg noe. Jeanette tar med seg Anna ut av gårdsrommet.
Du, Anna? Jeg tenkte på det du sa på markedet om at dere ikke har råd til medisin til Pepito. Jeg vet om en måte å skaffe penger. Se, disse har jeg laget selv. Hvis du hjelper meg, kan vi selge til turistene ved Ratchi-ruinene. Det vanskelig? Neida, perlene jo ferdig, så du bare trer de inn på disse skinnremmene her. Jeg vil jo gjerne hjelpe deg til gjengjeld for gjestfriheten, men i fjellene kan vi ikke dyrke noe, så dette har jeg aldri gjort før. Du må vise meg. Nå har vi sikkert nok. Skal vi gå bort og se om det noen turister her nå? Her bodde det en gang inka-prester og hellige kvinner. Alt som igjen nå av tempelet én høy vegg. Alle turistene imponert over de store steinblokkene, og de vil gjerne ha med minner hjem. Ja, det ser ut til at det noen som vil handle med jentene. Anna følger med på hvordan Jeanette gjør det. Hvor mye koster den? 4 sol. 4 sol, det greit. Hjemme i Sulka holder mammaene på å bli gode venner. Så flott rødfarge. Ja, jeg kjøper ull på markedet og farger selv. Åh, jeg gleder meg til vi kan hente Pepito. Legen sa at han ikke trengte å være på sykehuset lenger. Så flott. Men hvor blir det av jentene våre, tro? Det var visst den siste kunden i dag. Det var dumt det ikke var flere turister. Men nå vil jentene gå tilbake til elva og se hvor mye de har tjent. Legen sa jo til dere at det kostet 11 sol. Se, jeg tror det akkurat. Åh, jeg så letta. Jentene våre har vært kjempegode. Ja, tenk at de skaffet nok penger på så kort tid. Nå kan de trygt ta med Pepito tilbake til fjellene. Men først må de ta avsked. Det virker som far har fått seg en ny bestevenn også. Så fint at vi kunne bo her. Jeg vet ikke hva vi skulle gjort uten dere. Eller uten jentene. Farvel. Anna har helt vondt i magen. Hun greier nesten ikke å se på Jeanette når de sier ha det. Tenk om hun aldri får se henne igjen. Da sier far, du skal få være med til byen igjen til våren, når ullen skal selges. Men nå skal vi hente lillebror. Det ble nok litt stusselig for Pepito, alene her. Godt at det bare var i 2 dager. Kom, Mari. Du bestevennen min, selv om jeg har fått en ny venninne. Jeg trenger noen å gå sammen med her i fjellene også, sant? Ja.